President, når man blir eldre så husker man dårligere. Og dette har jeg blitt minnet om i dag når jeg har hørt posisjonen snakke om at vi er blitt reddet gjennom finanskrisen av først og fremst den norske velferdsmodellen, men dernest av regjeringens inngripen i finanskrisen. Men jeg satt i finanskomiteen under finanskrisen, president, og kan ikke komme på en eneste sak som opposisjonen stemte imot. Tvert imot, vi tilskyndet en rask votering for å få sakene gjennom, fra de første bankpakkene til den siste verftspakken som kom nå i våres, og som vi på toppen av det hele måtte etterlyse. Men igjen, president, det kan være slik at hukommelsen svikter meg. Så blir vi anklaget om å komme med elendighetsbeskrivelse gjennom hele dagen. Jeg må si at innlegget fra representanten Myrli, som tar utgangspunkt i presidentens tale på lørdag, hvor han sier at vi trenger en opposisjon, men samtidig så er representanten Myrli furten for at vi da har noen egne oppfatninger. Men det må jo opposisjonen få lov å ha, og det håper jeg jo at regjeringen synes er greit, og i hvert fall regjeringspartiene her nede. Egentlig tok jeg ordet, president, for å replisere til lederen i næringskomiteen, som mener at man har lykkes så godt i Norge med den norske modellen, fordi at man lytter til fagbevegelsen og har dette trepartssamarbeidet. Og at det er det som har skapt denne unike samfunnsmodellen, som ikke ligner noe annet kjent fenomen i den vestlige verden. Og lakmustesten på dette skal være at undertegnede har ytret seg positivt om midlertidige ansettelser på NHOs småting i Alta i høst. Ja, vi trenger ordninger som kan få noen av de 700 000 som er utstøtt fra arbeidslivet, og som jeg ikke har hørt et eneste ord om her i dag, inn i arbeidslivet igjen. Men da næringskomiteens leder var på småting i Alta, så møtte han den andre parten i trepartssamarbeidet. Da møtte han bedriftene, og han møtte et massivt krav, president, fra små og mellomstore bedrifter, fra flere hundre, som stilte ham overfor krav om forenklinger, redusert skjemavelde, avbyråkratisering, mer fleksibelt arbeidsliv, om at det må lønne seg å jobbe, at man må redusere toppskatten, at man må ha smartere bedriftsbeskatning ved å forbedre avskrivningsregler, redusere formueskatten, og så videre. Og så videre. Når næringskomiteens leder anklager meg for ikke å lytte til LO ved å foreslå midlertidige ansettelser, hva skal vi si om hans opptreden i forhold til små og mellomstore bedrifter? Jeg tror etter denne dagen, president, at det kan være grunn til å tenke seg litt mer om før man svartmaler opposisjonens innlegg for mye.